RST-forkurs, oppgave 2.18. Så her det en tennisball med en masse på 57 gram og fart 20 meter i sekund. Så det utgangspunktet. Den fart 20 meter i sekund en vei. Vi slår til den med en racket, og den nye farten har absolutt verdi 30 meter i sekund i motsatt retning. Vi går ut fra en kontakttid på 0,010 sekund. Ok, så vi har massen, vi har startfart og sluttfart, og vi har T. Så da må jeg bare skrive opp de tingene, så M er lik 57 gram, og det gjør jeg fort om til kilogram. Så jeg har standardenheter, det lurt. Så har den farten 20 meter i sekund i utgangspunktet, og så slår vi oss til den med racketen, slik at den får 30 meter i sekund i motsatt retning. Så la meg tegne en liten tegning. La oss si den hadde, så før, så gikk den da med fart V0, som da lik. Da skriver jeg det her minus 20 meter i sekundet. Nå har vi begynt å velge retning. Mens etter, så er det da, så er ballen i den retningen med fart V1 er lik da 30 meter i sekundet. Og da har jeg implementert da det at den skifter retning. Så at jeg valgte minus først, at jeg valgte venstre eller til høyre, det er alt ettersom. Det velger du som du vil, bare du er konsistent. Så. Ok, så har jeg satt T, tida er 0,010 sekund. Så det jeg skal finne, det er den gjennomsnittlige kraften på racketen fra ballen. Så det er klart, det som skjer her da, sånn midt imellom her, det er at racketen, det var racketen, den krasjer, kan du si, med ballen, og den dytter ballen med en kraft, la meg kalle den K da her, bortover. Så ballen er på vei mot venstre, den treffer racketen, og i løpet av 0,010 sekund, så har ballen, har racketen da dyttet på ballen motsatt vei. Og vi skal da finne gjennomsnittskraften, ikke K, men vi skal finne kraften på racketen fra ballen. For det er jo motkraften her. K-merket. Vart litt stygg figur nå. Sånn. Så. Det er den kraften vi skal finne, så den skal bli negativt, slik også er det. Men hvordan skal vi klare det da? Skal vi se. Vi har en startfart, en sluttfart, massen kjennes, og tida. Hvordan blir dette relatert til kraft? Jo, via Newtons andre lov. Den sier jo at summen av kreftene er lik m ganger a. Ok, summen av kreftene, la meg nå se på kreftene på ballen. La meg tenke k først. Så hvis jeg finner k, så har jeg k-marka etterpå, for den er like stor, bare motsatt rette. Summen av kreftene her, den på ballen da, nå ser jeg på ballen, den er K. Det er kun K som virker. Og den K-en skal da være lik massen til tennisballen, gange akselerasjon. Men akselerasjonen, den kan jeg jo finne her, for det er jo delta V og delta T. Det er akselerasjonen. Som jeg kan skrive ut som, hva delta V? Jo, delta V er V1 minus V0, delt på min delta T, det er kalt T her da. Så det blir da, vel, massen gange, eller la meg skrive den ut, 0,057 kilogram. Ganger V1, 30 meter i sekunde,
minus 20 meter i sekunde, som då blir 50 meter i sekunde, delt på 0,010 sekund. Så jeg får da K lik 0,057 kilogram gange 50 delt på 0,01. Det er det samme som å gange med 100. Så det blir 50, 500 blir 5000 blir det. Så 50 gange 10 i andre da. Og her blir det meter per sekund igjen, den enheten her. Så kan jeg gange ut det. Vel, den 100 der, gir den her om til 5,7, 5,7 ganger 5, så 275 kanskje. Skal vi se. 0,057 ganger 50, 285. 285. 285 kilogram meter per sekund igjen. Det er jo newton. Nå er jeg litt raskere da. Så kraft av K, den gjennomsnittlige kraften her, den er da lik 285 newton. Den må jeg egentlig runde av her, til to gjeldende siffer. Og da er jeg nødt til å gjøre det på den måten her. 0,29 kilonewton. Det er K. Den virker mot høyre. Mens svaret her er da krafta på racketen fra ballen er K-merket som er lik, her skriver jeg minus K da for å forsikre meg om fortegnet, eller for å få det helt klart fram. Så da er minus 285 newton, altså minus 0,29 kilonewton. Sant.